Velkommen. Vi skal i denne filmen se hvordan vi kan finne vinkelen mellom to plan i rommet. Og metoden vi skal bruke her er å se på definisjonen av skalarproduktet. Og så ser vi da på vinkelen mellom normalvektorene til disse to planene. La oss først bare minne om definisjon for skalarproduktet. Hvis vi hadde to vektorer som skulle prikkes med hverandre, for eksempel A-vektor og B-vektor, så kunne det skrives som lengden av A-vektor ganget med lengden av B-vektor ganget med kosinus til vinkelen mellom dem. Og det skal vi benytte oss av her. Så nå tenker vi oss at vi har at vi har to plan i rommet, og U er da vinkelen mellom normalvektorene til disse to planene, mellom to normalvektorer da. Og da var det jo slik at et plan, det kan jo ha to normale vektorer, prøv å tegne et lite plan her. Det kan jo være en vektor som peker oppover slik, men det kan også være en vektor som er motsatt rettet, altså den er parallell, men peker motsatt vei. Og litt avhengig av hvilke normale vektorer vi velger å se på vinkelen mellom, så vil vinklene være litt annerledes. Så vil U være vinklene mellom disse to normalvektorene, og så sier vi at vinklen V, den er lik U, dette har vi sett før. Hvis U er mindre eller lik 90 grader, og V er lik 180 grader minus U, hvis U er større enn 90 grader. Ok. La oss, vi skal jo finne vinkelen mellom to plan. Og da har vi plan, kan kalle det for alfa, som er gitt ved følgende ligning, x pluss y pluss z minus 4 er lik 0. Så har vi et plan til, kaller vi det for beta. 2x pluss 3y pluss 4z minus 20 er lik 0. Så her har vi ligningene til disse to planene. Og da husker vi kanskje at normalvektoren til et plan, den kan vi lese direkte ut av ligningen til planet. Så normalvektoren til plan alfa, den er rett og slett bare faktorene foran x, y og z. Og i dette tilfellet her, 1, 1 og 1. Og normalvektoren til beta, planet som heter beta, det er også faktorene foran x, y og z. Så normalvektoren her er 2,3,4. Så her har vi våre to normalvektorer. Ja, nå skal vi finne vinkelen mellom de, og da bruker vi denne definisjonen på skalar. Produktet, og så skriver vi at en alfa vektor prikket med normalvektoren til B beta-planet, den er da lengden av en alfa vektor ganget med lengden av en beta vektor ganget med kosinus til vinkelen mellom normalvektorene, altså U.
Og da det jo cosinus u vi skal finne, så vi skriver at cosinus u, den jo da n alfa-vektor prikket med n beta-vektor delt på lengden av n alfa-vektor ganget med lengden av n beta-vektor. Skal vi ta en liten mellomregning her. N alfa-vektor prikket med n beta-vektor. Det blir, skal vi se, 1,1,1 skal prikkes med 2,3,4. Og da tar vi 1 ganger 2. Pluss 1 ganger 3, pluss 1 ganger 4. X ganget med X pluss Y ganget med Y, og så videre. Og da ser vi at dette blir 4, 7 og 8, 9 blir dette her da. Så det er prikkproduktet, skalarproduktet mellom normalvektorene. 4 pluss 3 pluss 2, det 9. Og lengden av n alfa, skal vi se, lengden av n alfa, det jo rota av 1 i an pluss, blir det smått her, 1 i an pluss 1 i an, og det jo rota av 3, og lengden av n beta, det kvadratrota av 2 i an pluss 3 i an pluss 4 i an. Og da har vi da 16 pluss 9 25 pluss 4 29 som vi da skal ta rota, altså rota av 29 slik. Skal vi regne ut her. Da får vi at cosinus til u, det da dette prikkproduktet her, det mellom normalvektorene, det regnet vi ut at var 9. Og det skal deles på rota av 3 ganget rota av 29, rota av 3 ganget rota av 29, slik, og det blir, skal vi se, 9 får vi ikke gjort noe med, 3 ganger 29, 3 ganger 9 det blir 87 skal det her bli, rota av 87. Og vinkelen u, det jo da cosinus i minus første til 9 delt på rota av 87. Og regner vi ut det, så får vi sånn cirka, da er cirka tegnet her sånn, 15,2 grader. Og den vinkelen mindre enn 90 grader, så den kan vi bare beholde. Da sier vi at U er lik V. Så ja, 15,2 grader er da vinkelen mellom de to planene. Og fremgangsmåten har dere nå sett.